Og så skjedde det som ingen trodde det skulle skje. Du tenkte, fortell. Ja, det vel egentlig ikke så mye å fortelle. Det meste står jo om I historiebøkene allerede. Pensum på videregående og... Ja. Fortell for tisserne hva som skjedde. Altså det som... Pan, fortsett. Altså det som skjedde da, det var at jeg mistet mobiltelefonen. Og jeg falt, den falt I bakken da. Og så gikk batteriet ut, og dekselet fløy jo selvfølgelig av. Men... Ok, så vi må ikke kjøre mens vi bruker den. Altså, jeg har min egen headeteknikk. Sånn som alle andre fotballspillere har sin egen headeteknikk. Jeg hedder jo med bakhodet. Ja, men da må du huske det at de som lagde mannegruppe 8 var faktisk kvinnegruppe 8. Det var jo... Men det fantasiløshet, da. Mange vil mene det.